Ja vel, da begynner å nærme seg sus og dus festival i Odda. Tror jeg da begynner å melde seg på alvorlig med folk som kommer til å komme her nå. Det er jo 11. til 12. august. Men vi begynner å få et problem. Jeg er nødt til å ha arbeidsfolk her inne som må hjelpe oss både med vakter, selging, rydding, montering, alt mulig. Så hvis dere har lyst til å jobbe for oss, så trykk dere inn på denne sus og dus greien linken der. Vi vil jobbe for dere eller noe sånt. Der får dere finne ut av selv. Så setter vi veldig stor pris på det.